Hei, jeg heter Inger Marie, og dette er Tequila, som er en av våre chihuahua. Og Tequila hun har noe som kalles luftveiskollaps av og til. Og det er helt vanlig blant små hunderaser, eller blant enkelte hunderaser. Og det er fordi de er så bratt, hvis møtepartiet blir litt trangt.